Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med Zoon. Det er fredag, og jeg har masse energi i kroppen i dag. Jeg sluttet ekstra tidlig på skolen. Nå er det, det var som sagt to uker med praksis, hvor jeg holdt på i 6-7-8 timer hver dag. Holdt på og kjørte meg ganske godt, rett og slett. Ikke ta dere feil, please. uansett, i dag så er vi tilbake på Zoon. Jeg har masse energi, nå er det liksom sånn tilbake til det å være lat, eller ikke lat, men korrekt, jeg er trøtt og sliten lenger. Så overhodet ikke, nå har jeg masse energi i kroppen, nå har jeg tatt en liten Red Bull her også. Jeg var på butikken i sted, eller for noen minutter siden, og kjøpt meg en Red Bull. Så nå er vi i hvert fall superklar for en ny episode med Zoon. Alright, så i denne episoden her så tenker jeg det at vi skal da gjøre et par ting. Ikke at vi skal gjøre så veldig masse, vi skal bare planlegge litt annet og sånn, fordi at Mitch Captain har nå satt opp et nytt hus her. I forrige episode så da strugglet vi litt med, vi slet litt med å finne tak i QA og server, som han nå har selvfølgelig fått tak i. Mitch Captain har sikkert gjemt QA'en eller sånn, jeg vet ikke, men han har i hvert fall satt opp en liten sånn stall her da. Så jeg trodde han hadde satt opp et nytt hus, men det var en stall inne, så det kom litt sånn sjokkerende. Enkelte av Søvann og QA'en hadde hoppet ut, jeg tror kanskje han kan klatre opp hit på en eller annen måte, kanskje sånn her sånn. Jeg vet ikke, jeg har ingen anelse, men jeg tok i alle fall de dyrene som var ut herifra, og da puttet dem til meg. Og så har jeg da blydet dem litt, og så nå har jeg noen parter sikker av kua og søvva selvfølgelig, så selvfølgelig så har jeg noen kyllinger også. Men, så da tenker jeg egentlig at, ok, vi er nettopp ferdige med det der nå, vi mangler fortsatt litt rød ull til vi kan putte ut noe tepper og sånn. Det kommer seg, det må vi bare vente til vi har fått nok av søvva og sånn, så det må vi i alle fall bare vente på. Skal vi se, han er ikke voksen, han. Uansett, skal vi se om det skjer noen ting her ikke kan skje, men vi har også en del kyllinger også, som vi kan få masse mat fra. Kanskje får vi til å bli dem, det får vi til å gjøre, der og der, og så der kompis, skal du jo være med eller? Det er sånn, og ja, vi har i hvert fall bygd opp. Så da tenker jeg det at nå trenger vi et nytt hus på Zoon, et stall, vi trenger en stall som i hvert fall ser ut som en stall. No offensive til Mitch Captain, men det ser ut som et hus, beklager vel, Mathias, men det ser ut som et hus, kiss. Ja, men det er fett, jeg digger egentlig huset også, selvfølgelig, jeg synes det var dritkult, synes jeg, det synes så veldig heftig ut, i alle fall. Kanskje her er en creeper explosion også som vi fikk opp i, men på den plassen her som jeg står nå, så sto det på et skilt før her, Atosi med hjerte, men nå står det da Noravind. Så jeg trodde først det da at det var Toasty som bodde her, men det vet jeg, han har ikke vært på serveren i alle fall, på en god stund. Jeg har ikke sett den, jeg har ikke sett huset hans, jeg har ikke sett hva han driver med og sånn. Har, vet så vidt på at han har kommet tilbake på norske kanalen sin på YouTube. Så det vi må gjøre på sånn her, det er å da fjerne her, fordi at nå har det gått sikkert kanskje en måned eller sånn, måned eller to, hvor da han ikke har satt opp hvis det her var da hans. Så da får han i alle fall beklagevis finne seg en ny plass. For at jeg har ikke, for at jeg vet ikke om det der er claim av han eller noe sånt, det har jeg ingen anelse på. Men i alle fall, vi må da, siden det står Noravind, så tenker jeg at da er det samme sikkert at Toasty kanskje skal bo en annen plass, og så at bare skal Noravind. Så, noen har sikkert merket også det at vi har en søyle her. Jeg skal vise dere veldig snart opp hva det her er. Jeg har satt opp da en liten søyle her, som er da 32 blocks opp, altså en halv stack, hvor jeg har satt opp noen stiger som kommer opp. Og det her er da egentlig for å få da et oversikt, et sånn fugleoversikt, fugleperspektiv er det vel? Ja, fugleperspektiv er det, over da hva det jeg har bygget. Så, jeg har noe dere, her er noe stilen min, det skjer dere noe med spruce wood og spruce og dark oak wood og clay til tak og sånn, jeg digger den stilen, jeg elsker det. Men da tenker jeg egentlig at vi må sette opp en stall her en plass, altså at den blir, går vannrett eller loddrett. Så det er jeg litt sånn skeptisk på om hvordan det skal være. Jeg tror i alle fall vi tar den vannrett bortover hitover, for at vi kan ikke sette den lenger bak, for da ser det litt feil ut. For at jeg skal sikkert sette opp en sti en eller annen plassen bortover her, som det er connected til dem her, som da binder seg sammen, som blir da knyttet sammen. Og da tenker jeg å gå i samme stilen her som da en stall.
eller kanskje da en gård da på en måte, hvis vi kan kalle det også. Så ja, jeg tenker egentlig kanskje litt videre, og kanskje bygge litt nedover her, og kanskje bygge en park akkurat hvor jeg står rundt her, eller bygge da et nytt hus. Det kommer så i alle fall veldig, veldig an på om det spørs, rett og slett. Så, det vi tenkte at jeg skal gjøre nå, det at jeg må fjerne det verste ting som var her. Jeg har tenkt å fjerne trær. Trær og litt rann jord. Så da får man ta vekk, eller vet du, nei, trær her tror jeg jeg trenger å ta bort. Det tenkte jeg å ta bort. Men det her trær trenger jeg å ta bort, vet du. For jeg må gjøre den her lille bakka, hva er det her for noe? Hva kaller du den her? Ja, uansett, jeg må gjøre det her litt mindre. Det synes tre blokker opp var litt for høyt. Så jeg må finjustere den og gjøre den i alle fall to blokker høyt eller noe sånt. Så da må vi da ta vekk alt sammen som er her. For ja, det går jo så fort å gjøre det, vet du. Så da gjør vi bare sånn her, rett og slett. Jeg hadde ikke siltøys på den her. Nei, jeg hadde fortun. Ok. Sant, det vi mangler masse clay, men her. Det er sant, det er sant. Vi må sikkert mangle litt mer clay etter hvert også. Men i alle fall nå, så da tar jeg altså trimmen ned en lille... Hva heter det her da, lille... Ikke, det er ikke et fjell, eller vet du, det er en... ja, vet du, jeg kommer ut bordet, men det er et eller annet. Vi skal bare få ta med dere her, skal vi gjøre. Så vi får til å finjustere det, ja. Kjenner det at jeg har vært ganske sliten, og da har ikke snakket så veldig masse. Jeg har egentlig bare lukket og sovet egentlig veldig ofte, og bare våknet opp og bare... bra. Sånn der. Så der har vi gjort det. Da får vi i hvert fall ta vekk stenen som er her også, og replace det med grass. Og oppe her kan det være da jeg lager et eller annet. For all del så kan jeg være så crazy å finne på å lage et gigatræ her også. Men det kommer vi oss til i alle fall etter hvert som tiden går. Hva vi ser her nå, huset da blir jo selvfølgelig, det blir stående hitover. Vet ikke hvor langt det blir. Men... det blir noe, kanskje et ganske langt hus, jeg vet ikke, altså. Det kan godt være at det her er en ting som veldig mange spillere på zonen ønsker å da ta en del av, og kanskje hjelpe meg litt med å produsere enkle ting, for eksempel sånn kua og søvva og sånn, og hjelpe meg med det, for vi har jo en farm borte der, og det er jo strålende, og sånn går det til. Så da må jeg fikse det som da her er selvfølgelig ødelagt, siden at ingen orsker å fikse opp i det, da må jeg i alle fall ta initiativ til å gjøre det. Det er noe bra at de har i alle fall en som meg til å gjøre sånn her. Ettersett. Så skal vi se her nå, det blir Sonja, og da har vi også en Sonja. Vet du, det her bare plager meg at de har en sånn her, det er bare helt random, det ser ikke fint ut også. Beklager for å si det, men det ser ikke fint ut. Ja, rett og slett. Jeg har faktisk 22 av dem her også. Jeg får tro jeg bare tar noe over noe sånt her. Og så har de vann her. Altså, det ser jo ikke noe bra ut, herregud. Altså, det er godt at de kan ha vann her, men herregud, folkens, det ser jo ikke fint ut. Det må jo få lov, selvfølgelig må jeg få lov til å ha det her, men det ser jo ikke bra ut. Bare plutselig har det skjedd med litt vann. Det kan godt ha det sånn her, det bryter jeg masse vann om. Men ellers synes jeg ser så veldig fint ut. Rett og slett. Der, sånn. Så tror jeg vi tar oss og flater ut det her, eller gjemmer det vannet her, siden jeg synes ikke det skjer noe bra. Rett og slett. Så skal vi se nå, vi mister litt mer dirt her nå, som jeg plasser ut mer her også. Og... der, så er vi ferdig. Herlig, herlig, herlig. Da har vi i alle fall pustet litt opp til multiguru og quality muffin. Nå må jeg tette igjen det her også. Så litt sånn terraforming er nødt til å gjøres av og til. Det er ikke alltid at Minecraft-verdenen er sånn som du ønsker det, så derfor må det litt terraforming til, rett og slett. Ta vekk det, og sånn her er to klipper så. Tar vi ut han også. Den tingen der, nå har vi så 30 leveler, det er super flott at vi har. Gjør vi bare sånn her, så merker vi det ut sånn som det her og noe sånn, og da har vi han for å komme oss jævlig langt. Og så tar vi oss og gjør det her til en sirkel som jeg sa, tar vekk det her. Da får vi litt denne, i alle fall litt denne plass å gå på, så det er jo supert, det digger jeg. Når vi har mer plass å gå på, så ser det så mye bedre ut også. Så da blir det sikkert en liten sånn, hva heter det, en liten sti som går her rundt hit, og så er det en stall som da blir suttet opp her da.
Her sånn. Så det var egentlig dagens episode. Det jeg skal gjøre nå, det jeg skal dra bort til Mitch Captain, og så skal jeg da enchante. Jeg tror at, jeg føler at jeg har ikke noe trang for å da kun trenge enchant noe spesielt. Det er noe kanskje jeg burde ha selv, men jeg føler at liksom, nei, jeg trenger ikke det her. Jeg tror at jeg trenger ikke enchantable huset, altså jeg har ingen plass der hvor det skal være heller. Jeg har ingen materialer eller sånne ting for enchant heller, det var veldig trist. Det var en ganske sånn late nedtur. Tar jeg bare det inn her, da. Tar jeg inn her i cobblestone og sånn. Og sånn som det bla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 bl
satt den her. Og 40 gunpowder. Ok, nice. Jeg har chat. Så da skal jeg legge meg og sove. Da skal jeg... Åja, det er monster nearby. Ok, kanskje den som er på taket eller sånn, kanskje da. Eller kanskje den er rett utenfor. Ja, den er rett utenfor den da, vet du. Yo, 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 kompis. Yo, yo. Jo, jo, skjer altså filmet i 20 minutter også, så det er jo supert, vi har fått det veldig mye produktivt. Fått å planlegge en god del i alle fall på zonen, det synes jeg er superartig at jeg får alle forklare. Så jeg må si tusen hjertetag for å se på episoden her, hvor jeg endelig har litt energi i kroppen. Det er superartig å endelig være litt sånn tilbake til godmere, skal jeg senke opp den her også. Så må jeg si tusen hjertetag for at du så på videoen her, det har vært kjempeartig å filme inn zoen, og jeg håper virkelig at dere gleder dere til neste uke, for da kommer det mest sannsynlig veldig mye energirikende, givende og videoer, så det i alle fall ser jeg frem til, og gleder meg veldig mye til. Så da må jeg si tusen hjertetag noen gang for at dere ser på videoen her, selvfølgelig så er jeg veldig takknemlig for at dere ser på alle videoene mine, det synes jeg det er utrolig stor pris på, selv om jeg kanskje ikke er verdens plass til å uttrykke meg selv, og da... Fortell det hele tiden til dere. Men tusen hjertetak. Det setter jeg stor pris på. Så dere får ta og legge en tommel opp. Det har vært superkult om du kunne gjort. Du får kommentere hva du syns. Og så får du abonner. Og så får du ha en riktig god dag videre. Og ikke minst ha en riktig god helg. Så da snakkes vi i neste video. Ha det bra.